Nå vi på Intility Arena. Straks så kommer Eva hit for å ha det hun tror en omvisning I regi av Vålinga TV. Men det hun egentlig skal få, det en billett til drømmekampen. Jeg heter Eva, og jeg har heiet på Vålerenga I 3 år. Jeg spiller på Nordstrand. Når jeg skårer, så gjør jeg sånn her. Hei, Freddy heter jeg. Har du lyst til å være med og kikke litt rundt på stadion, eller? Ja. Så spiser de lunsj og sånn der, så hvis du har lyst til å være etterpå og få autografer eller hilse på noe sånt. Hva synes du om det kjempefine målet du skåret ut på banen I dag? Bra. Å, Juke! Runde keeper! Og setter den I det åpne målet. Hva synes du egentlig om det målet her, Eva? Fint mål. Du har ikke sett stadion fra denne vinkelen før? Nei, jeg har sittet oppå der. Det der du pleier å sitte? Mm. Ja, kult. Hvem favorittspilleren din, da? Tror jeg Juke. Hei. Hei. How are you doing? Han snakker bare engelsk. Han spør hvordan du har det. Han spør Good. Good. Hva det som gjør at han favorittspilleren din, da? Han flink til å spille. Ja. She said you're her favorite player because you are so good at playing. Oh, yeah. Thank you. I appreciate it. Og da kommer et par av gutta til. Se her. Hei. Hei. Eva. Vi har også med oss litt brev til deg. Du kul og inkluderende jente som tar vare på de rundt deg og sørger for at alle får være med. Du fortjener virkelig en drømmedag. Derfor har du, Eva, fått plass på laget etter drømmekampen. Jeg ble litt. Sjokkert og ivrig. Da tenkte jeg, jippie! Jeg visste at det skulle skje. Du kommer til å slå de tippeligaspillerne, ikke sant? Eller elitseriespillerne? Ja. Ja, de har ikke sjans for dere.